Å seile, seile for livet. Gjennom 100 år var dette vår enkle gjerning, og er det, i dag som i går. Å være en topplanterne som svinger i storhavets takt og lyser. Hold fast der ute. Vi kommer. Vi er på vakt. Fra fiskerstuene kom vi. Der rådet en gammel tro. Er granner i nød på havet, da gjelder en lov. Å ro. Å seile for selveste livet. Om det har hver skårunge drømt. Å kunne se draugen i øynene. Og spøtte en skrå mot skrømt. Få seilene opp, i tross. Med liv skal alt levende vernes. La det bli en arv etter oss. Det står i vårt kjølvanns skumskrift. Har stått der i 100 år. At noen må seile for livet. I morgen. I dag. Som i går.